Tenker. Fin gutt. Skal du oppføre deg pent da, Mikkel? Ja, ja. Ja, flink grei. Ja. Det var jeg som ikke hadde bein på. Ja, du er tøff! Du er tøff! Følg med. Bra gutt. Tenke. Ja. Wow, du er fin! Flink gutt. Ja. Frem. Kom igjen. Tenk igjen. Det er bra. Ja. Bra. Tenk igjen. Sorry, Mikkel. Tenke. Ja. Wow, så fin, så fin, ja, wow, så fin, så fin. Ser vi fremover, ikke mer? Ja. Ja. Tenker.
Tenk ut. Det går bra. Frem. Bra, god gutt. Ja, og puste, Mikkel. Bra, så flink. Ja, ha, ha. Bra. Ja, ja, ja. Ja. Oi, oi. Trave. Men det går bra. Det går bra. Han bare, du ga meg feil steg. Det var jævlig dårlig gjort. Oh. Tenke. Ja, bra. Oi! Tre, to, en. Bra, flink. Oh. Flink kill. Hallo, hest. Bra, flink. Bra, Mikkel. Du er fin, altså. Ja. Ja. Bra, så fin du er. Å, du er flink gutt. Ja, du er flink gutt. Prøv en gang til. Oi. Ser du? En, to. Bra! Wow! Du er flink! Ja, du er flink! Wow! Du er flink!